Tilbake. Nå har jeg prøvd å rette litt på grafikken og få litt bedre hva skal jeg si, oppløsning og hastighet. Det er fortsatt crappy, da. Hvorfor kan det ikke gå oppover? Hvorfor er håret hans gjennomsiktig? Hvorfor har ikke folk fjes på avstand? Det er litt skummelt. Man kan ikke bevege seg oppover. Hva er det her for noe? Hva er dummere enn to håsblåsinger som flyr baklengs på limen? En griffing som prøver å spille rumpeldunk? Good joke. Nice meme. Ah, fuck off! Han kan ikke engang bevege seg ordentlig. Hva søren? Har han blitt...